leser Holen, og så får han seg en solid takling der fra Sajak. Den jeg mer I tvil om er, jeg mener det aldri takling. Vi ser på denne her først, som jeg mener en tripping. Rattusha kommer her, det en soleklar tripping, ja. Og så får de I stedet for minutter på denne her. Får albu-takling, vi får se da. Jeg synes albuen ser grei ut der, har den ned langs siden der.